yapılar. Buna of. Top mu üret? Buna of. Topun of. Sıtana. Buna of. Topun of. Buna of. Pas. Hop. Hop. Üç. Pas var ben. Jobbar du nu? Jobbar du? Jobbar du? Kom här upp! Robert, pass på nu! Jobba in i garden! Få den armen bort från huvudet här! Kom igjen! Få bort beina hans. Ja, ja, kom igjen. Nå er det begynt der, Opp! Få hodet opp! Få hodet opp! Pass på nå! Pass på armen! Pass på armen! Pass på armen! Pass på armen!
Komm her noch! Wir fangen auf sein! Ja! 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 Komm her! Komm her, Lisa! Auf 10! Nice! Utenfor passformen!
Jag börjar size, press. Kom här ut. Jobb, satsmässigt. Varma upp! Varma hans och gris på ena. Varma gris! Men då. Då får jag varma hans. Kom igen! Kom igen! Men och då.
jobbet, kom igen. Var stark. Nästa kamp på matte 4 med 67. Den går med Cesare. Kommer oss upp. Och Fredrik Möcker. Det är en trött att ta röte. Kyssan! Luna. Kom her, ja. Pass på beina dine, pass på beina dine. Kom her, kom her, kom her. Pass på, pass på. Kom igjen. Pass på judo nå. Koble, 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 koble! Nå må du jobbe på det vi har sett på! Jobb! Kom her på siden! På siden da! Jobb på siden! Vi skal opp da! Kom igjen! Ikke miss beinet! Ikke miss beinet! Bruk en press på andre beinet! Ja! Ja da, sånn ja! Kom igjen! Fortsatt 0-0. Pass på, pass på, pass på, pass på! Kom her tilbake! Hvordan går beinet her? Posisjon! Opp på kne! Kom igjen! Her da! Her da! Svipe rundt! Svip! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Vekke sliten, kjør på! Kom igjen! Du skal være din! Går. Neste kopp! Kommandet 4-6-8-10 vil være mellom Joachim Bamstad og Thomas Berge. Men da, ikke stå for lenge nå her. Kom her. Ikke stå for lenge. Du må jobbe! Du må begynne å produsere! Du må jobbe! Hardt inn, hardt inn! Kom her, koble! Pass på, pass på!
Sí, sí, ¿no? Running down to the phone, man.